sosekoppene. Hva? India, du må gå feil, det er ikke India, dette er, det er Amerika, dette er sånn. Jeg kan jo trøste deg med Columbus gjorde samme feil, men... Indianere! Ja, indianer! Ja. Slapp av nå. Hvordan går det? Indianere, sa du, var det? Var det svartføttene, eller? Nei, rørleggende! Rørleggende? Rørleggende. Men, jeg har tatt til fange to andre hvite også, som er kledd som deg. Hva? Du må være gaus og brummen. Du har gode rå dyre, hva skal du... Dyre, er $100 nok? Nei, ikke sånn dyre. Klarer du, er du all right, eller? Hva? Ja. Klarer du deg bra? Ja, jo. Ja, jeg må redde brødrene mine, skjønner du. Ha, slapp av bare, du. Finnene som oppfant den dansen, jeg. Neida, alt er stjålet fra indianere, selv jenkene. Kort i nakken og fylt i ørene. Roms. Og hva gjør så en så pen gutt som deg på et sted som dette? Slapp av, gutt. Jøssel. Jeg har fått tak i steinen. Hva er det? Det gjelder bare å rekke toget. Kom igjen.